Velkommen til en helt ny video. I dag så er det endelig en ny IBH. Jeg vet at dere har ventet sykt lenge på det her, fordi dere spør hele tiden, og jeg ser dere spør. Ja! Så, i dag er det egentlig bare tiden for en ny igjen. Føler det er liksom vårstemning baki her. Men det snør så svart ute. Så jeg bare sitter her, svær løs t-skjorte, nei, genser, og jeg er egentlig syk. Jeg holdt meg hjemme fra skolen i dag, men fant ut at shit, jeg har ikke filmet på flere dager. Ja, så nå filmer jeg. Så det her er ikke sykt mye innkjøp, men siden jeg hadde så sykt dårlig videoforslag i huet mitt, så blir det det her da. Hair tutorial by Amalie Olsen, my everyday look. Så denne gang så har jeg faktisk bestilt klær. Og det er mye jeg også ikke har her, fordi det er i bruk, eller fordi det har vært gaver til venner og sånn. Moiken. Vi kan egentlig bare starte med klær da, tenker jeg, fordi at det er liksom, da går vi rett i gang. Så siden jeg ikke har 10.000, jeg bare kan punge ut for en genser, så kjøpte jeg en billig igjen på eBay. Her er egentlig en av Justin Bieber sine hettegensere. Som det står security her, og så står det noen greier. Propose Tour 2016 her, og så står det Propose Tour The World Tour 2016 her, og så på ryggen så står det Propose Tour! Ja, den her er sykt kul, jeg digger fargen, det kommer ikke like bra opp på kamera som i virkeligheten. Det eneste ulempa med den her er at den er sykt tynn, det er ikke noe hettegenser, det er liksom noen vanlige sånn silkegenser, men det kan jo være positivt, men også er den sykt elektrisk, man får skikkelig elektrisk hår, og den bare henger seg inn til kroppen din, og det hater jeg personlig, men ellers så er den liksom dritkul. Jeg digger den liksom. Du kan jo tro at vaktene på flyplassen skvatt når de så meg med security. Så jeg brukte den her når jeg var i Trondheim onsdag. Onsdag er den 15. For å spille inn minuten. Så hvis dere ser en sånn her hettegenser på NRK, så er det meg. Hey, next thing. Ja, jeg linker forresten alt under. Tror jeg. Ja, vi prøver. Og så var det neste genser, og den her var også sykt tynn i forhold til hva jeg trodde den skulle være. Men Jesus, I love this sweater because it's my favorite artist on, nesten favorittartist, på genseren. Og det her er en Kanye West famous sweatshirt. Det står, if you see him in the streets, give him Kanye's best. Det sier han i sangen Famous, og den her er i large, og den er veldig stor og deilig, og jeg bare elsker den, fordi... Jeg har drivet med YouTube i 2 år, snart 3. Synes fortsatt det er dritflaut når foreldrene mine går forbi rommet mitt og kan høre alt det jeg sier. Ja, så den her er tynn, så den er ikke sånn veldig tjukk. Og akkurat den her synes jeg var bra, fordi den er sånn akkurat perfekt. Ja. Så jeg elsker den jettemykke, og jeg tror den kostet rundt 1 eller 200 kroner, og jeg tykker det er faktisk jettebra for en genser. Det er lite mer expensive enn det de burde være på, eller hva det er som regel burde være på eBay. Men jeg tykker jettemykke om den, og det er min favoritt sweatshirt, som jeg har sett jettemange ganger. Så da kan vi gå over til litt sånn sminketing. Eller først kjøpte jeg en ting som jeg trodde ikke fantes på eBay. Det var denne katten her. Han bare fikk jeg kjøpt da, jeg tror han kostet 2 kroner eller noe. Han har vært mye mer enn det. Hadde jeg solgt deg videre, så hadde du kostet 10 000 kroner. Jeg er veldig fornøyd med dagens kjøp. Så, litt sminketid. Første tingen er en Hell Pore Cleanup Mask. Og den her kjøpte jeg på eBay også. Nei. Her har jeg laget en First Impression og Review på. Eller Amalie Tester har jeg laget av denne maska. Så jeg kan linke den under, sånn at dere kan bare se hva det her er. Det er egentlig en peel-off-maske som bare river ut borene dine. Det høres veldig bra ut. Men den renser borene dine for all white og blackheads og sånt. Og hvis dere lurer på hva jeg synes om den, og om den funker, så sjekk ut videoen under, eller den kommer opp her, eller jeg vet ikke. Og så kjøpte jeg noen sminkebørster. Det her er ikke halvparten engang, fordi jeg synes det sugde så verdt at jeg ga dem bort. Smarten av dem. De er drit stive, de gjør vondt. Altså, ja, sikkert stive koster funker bra til blende og sånt, men jeg personlig synes det her er malekoster. Og de røyter. Nei, jeg synes... Så her da. Jeg synes jeg suger, så de har jeg ikke brukt. Men jeg gitt det bort. Jeg tror faktisk venninne mine og de som fikk de, likte de ganske greit. Jeg vet ikke, men jeg var ikke sånn kjempefan. Det gjør litt vondt å påføre med, men ja, billig verdt pengene da. Kostet vist ikke 10 kroner eller noe. Men så er det en sminkekost jeg virkelig liker å bruke. Ja, og det her er en sminkekost som jeg elsker, og jeg har brukt den sykt mye. Og jeg fikk inspirasjon av Kristine Bremnes til å kjøpe den. Så er den svære klumpen her. Og se på den.
Se hvor svær den er. Liksom, det her er hånda mi. Den er dritsvær. Så det her er en puddekost da, som jeg i hvert fall bruker det for. Jeg vet ikke hva det har vært det, men alt er jo til alt på eBay. Det er jo et sjukt spennende foretak. Ja, den her funker veldig bra, synes jeg. Den er veldig sånn kompakt, og liksom, den er ikke sånn, altså det er veldig tette hår som sitter inntil hverandre her, sånn, jeg vet ikke, I'm not a beauty guru, but it's what I think it is for. Den er veldig bra, setter pudder her, veldig bra, og den er ikke sånn alt for myk, men den er veldig myk. Ja, ferdig med den. Og så bestilte jeg meg en choker som vanlig, som jeg prøver på hver gang, og jeg elsker akkurat denne type størrelsen, men den suger jo balle. Den ryker hver gang på samme sted, og jeg kjøpte fra Big Book, den røyk, den fra Big Book, jeg kjøpte fra Gina, den røyk, den fra Gina. Altså, jeg tror jeg bare har for tjukk hals, eller at jeg setter den på feil hakk, for hver gang jeg tar på meg en choker, sitter den, og så nyser jeg, og så bare, it broke every garden time. Men, jeg synes fortsatt det funker i sånn 3 uker, og så er den ødelagt. Så hvis du er ute etter en choker på kortvarig bruk, eBay har det. Og så til noe som jeg synes er veldig kult, og som jeg bruker veldig ofte. Det er den tingen her. Jeg vet ikke om dere ser at den funker. Men det er i hvert fall selfie-lys. Så du kan liksom ta den og sette den sånn. Tar du selfie. Den lyser veldig bra, i hvert fall på ansiktet mitt. Og jeg er sykt fornøyd med den. Bortsett fra at den piper sykt. Fordi det er 1, 2, 3 hakk. Den siste så piper den sinnssykt. Men du liksom, det er dritpraktisk. Jeg har hatt den i 3-4 måneder da. Så bare tar du selfie liksom. Og det funker dritbra. Bra, bortsett fra at den piper, som jeg synes høres litt skummelt ut, det høres ut som at den skal sprenge, men ja. Så den her kostet vel 40 kroner eller noe, og det er helt klart verdt det, men du kan ikke ha den på lenger enn sånn 5 minutter i strekk, fordi da blir den varm, og den piper, og da blir jeg litt redd for at hele huset mitt skal sprenge. Men her er også en elektronisk ting, og den her har jeg vist flere ganger før. Her er noe av det støggeste jeg har vært borte. Det er liksom en tripod, eller en gorillapod. Den skal ikke være så liten da, for å si det sånn. På den var avbildet, på bildet at den var svær. Og det går sikkert an å bruke den lille her, men ikke til mitt kamera. Setter jeg kamera, og hele bare... Så, når jeg bestilte denne, trodde jeg at den så ut som denne. Og denne her er svær, og dere kan se. Ja, det her er sånn den skal se ut. Og så er det en annen elektronisk ting, og den her fikk jeg posten i dag. Og som mange av dere vet, så har jeg fått lappen, og jeg har egen bil. Men i den bilen så er det ikke noe sted å sette opp telefonen. Sånn her. Nå skal jeg rive av det klistregreiene her. Klistre den her på vinduer. Og så kan du liksom, det er dritsmart, du kan liksom stille på den sånn. Og du kan stille på den her. Hvordan den skal være sånn. Så den her skal jeg egentlig bare holde telefonen min her. Og hvis jeg har GPS, helt klart, GPS er noe av det jeg bruker den her mest til i så fall. Og så er det 3 iPhone-deksler, og så er det 2 ting etter det som er veldig rare ting. Ok, det første dekselet er et gjennomsiktig deksel med mange kattepuser på, da. Fordi det er kjempesøtt, og det er kjempemange søte kattepuser. Jeg elsker kattepuser. Ja, det er bare kattepuser på den, og den er helt sånn. Og så er det den her, ikke med den. Det er veldig mange som lurer på hvor disse her er fra, som jeg har på telefonene mine. Det er fra popsocket.no. Og den popsocketen som bare limer utenpå. Men selve dekselet er fra eBay. Det er et sånt veldig mykt marble deksel. Og det er veldig mykt og deilig å ta på, så det er veldig sånn... Så det siste dekselet er... Følger ikke med denne her popsocketen. Den følger ikke med dekselet, men dette her i gjennomsikt... Nei, dette speildekselet her, som jeg elsker, og jeg bruker det hele tiden. Speil bak her, så jeg kan liksom se meg selv. Sykt bra, hvis jeg skal sminke meg eller noe sånt. Så har jeg 2 rare ting. Det er vel det jeg har for denne videoen. Første tingen er dette greiene her. Ok, fordi... Dere skjønner kanskje ikke en dritt, ja. Du går litt stedet med katt, er det det? Når jeg skal sminke meg, så tar jeg den her. Ja, nå bare setter jeg en kjapp på, men liksom du tar den over hodet og drar vekk håret. Og da kan du sminke deg med et pannebånd på, ikke sant? Fordi da får du vekk håret når du sminker deg. Og du ser ut som en søt pusekatt, som jeg elsker! Men ja, det er egentlig bare pusekattører på et pannebånd, som jeg synes er sinnssykt søtt. Så den siste tingen jeg har i denne eBay-hallen er noen ting som jeg også tykker er jettesnykt. Altså, jeg hadde det så jätteroligt när jag hållit på med den här skiten liksom. Inte vänta till att ni ska få se. Det är en katt. Det er liksom en katte julenisseklær
Så katten har hendene sine i de to her. Så går den sånn, og da ser det ut som at det kommer en sånn her, ikke sant? Og så følte jeg med lue, men den fant jeg ikke. Herregud, og jeg lo når kattene mine hadde på den her. Det var liksom, jeg greier ikke å forklare, det var helt sinnssykt. It was hilarious. Og jeg anbefaler, det finnes mange forskjellige sånne her klær. Og det er ikke noe jeg tvinger på kattene mine som de har på seg lenge, for det synes jeg er dyrplageri. Men jeg har det bare på dem for å se hva de syns, og det er ikke noe jeg kler på dem ofte i det hele tatt. Nei, jeg synes bare det var kjempe morsomt og lettis, og det var egentlig bare derfor. Så, det her var egentlig Ibi Haul Me. Jeg håper dere likte den, og som sagt så var det veldig rare innkjøp denne gangen, men det var litt artig da å ta en Ibi Haul igjen, for det er kjempelenge siden. Ja, men da håper jeg dere likte dagens video, og så snakkes vi inn min neste video, så hei da, jeg elsker dere. Eller.